Ja, det blir vel litt dette her en tid. Jeg tar det mye mer mot skulder. Han minner mot det. Ja, men det er fordi du løper litt stivt. Men det er ikke det. Og så har jeg ikke tatt den. Pass deg litt. Som har gått i ledelsen, får løkting med seg på en andre, og så har vi da Henrik Pettersen, og så det er det Henrik Pettersen som har fått øyne. Kom igjen nå. Her kommer Vegard Ølstad. Gi en skikkelig applaus, folkens, til gutta som kommer nå. Med Vegard Ølstad fra Rinning i teten. Og så kommer fjolårets vinner, Erik Ålandsdal, min nummer 2. Og tredje til løkting. Jørgen Pettersen. Og Gisje Vakko på femte.